Oi, hvor vi nå? Hvorfor jeg her? What? Vandeldiene bygger opp byen deres. Redd så mange du kan for å åpne opp nye bygninger og hjelpfulle ressurser. Vandeldi Cinema er nå åpent. Ok. Å, se her! Så her vi starter, tydeligvis, hvis du går ut og inn og spiller. Nå vet vi det, men vi kan utforske Waddle Dee Town litt senere. For nå, så er det et par ting jeg vil gjøre. I forrige episode på slutten der, så åpnet vi et par nye sånne Time Rift, Time Space Rifts. Så la oss gå inn her i Cutter Treasure. Aner ikke helt hva disse her har noe å gjøre. Det ser ut som i hvert fall skal være Cutter Kirby, og vi har en target time på ett minutt. La oss se hva alt dette her handler om. La oss gå inn. Kanskje det er ta ut alle enemiesene i løpet av ett minutt. Det er som en spesiell bane. Treasure hunting. Det passer ikke akkurat nå at du skal drive hakke sånn. Få på at det ikke skjer igjen. Vi fikk den der, og det åpner en ny del på banen. Nice. Hun! Gi meg alle disse delene. Ok, Cutter, ut med deg. Vi samler de. Hei! Ho! Oi, også du. Du tror du kan gjøre det der. Hæ, hvor masse liv har den? Sånn seriøst, hvor mye liv har du? Ok, la oss prøve litt mer. Vi må være litt mer forsiktige og ikke bli tatt. Monsteren er tydeligvis litt mer aggressiv enn jeg trodde de skulle være. Og det kan vi komme av. Vi må få til dette her. Hei, gi meg den delen da! Kirby, kan du snu deg mot riktig del? Jeg lurer på om kontrollen min begynner å bli unresponsive. Bare alt skal ikke fungere akkurat nå, av en eller annen grunn. Ok, la oss forte oss. Vi må klare dette før vi har ett minutt igjen. Ok. Lykke med deg. Gi meg den. Gi meg den delen der. Hallo! Why is it so vanskelig? Why is it so difficult? Med den delen og disse. Nice. Da kunne han cutteren igjen. Kom igjen. Ta den, så tar vi den delen, og så går vi videre til neste del. Jeg tror vi klarer, folkens. Vi må bare ta disse cutterne. Tror du kan gjøre det, ja? La oss ta denne skatten. Og dette er belønningen vår. Rare stone found. Ok, vet du hva, folkens? Jeg har lyst til å prøve en gang til, men denne gangen må jeg være raskere. For jeg brukte 13 sekunder for mye, eller nesten 14. Jeg håper jeg har lov til å prøve på nytt. Kanskje få en bonusgave da. Hvis vi klarer på under et minutt. Jeg bare må få det til. Ok, det der må ha blitt mye bedre. Yes! Vi klarte på 51 sekunder, folkens! Der fikk jeg target time, men da fikk vi 50 ekstra penger. Cleared in wild mode. Ok, jeg er veldig fornøyd at jeg fikk det til. Jeg kunne ikke gå fra den uten å klare den med både å forklare den, og å klare den på under et minutt. Det var den ene, men vi har en til som vi skal prøve før vi tar neste bane. Triple Strike, Bowling for Switches. Ok, så samme her igjen. Vi kommer nok til å gjøre det på to ganger. Først en gang at jeg bare samler alt, og så en gang til der jeg speedrunner det. For å få det på tiden. Ok. Dette her er kult. Dette liker jeg allerede. Yes! Ok, nå kommer bowling-skillsene mine til å bli utfordret, sier jeg. Nice. Dette var gøy. Dette var gøy og overraskende lett, holdt jeg på å si. Det var ikke sånn supervanskelig. Yes da! La oss gå videre. Ok, her har vi Gyarados, men det skal ikke være noe problem allikevel. Det er så lett! Dette var så mye lettere enn den andre. Løp og ta den! Jeg tror vi fikk til begge deler. Jeg tror vi klarte det på tiden også, faktisk. 29 sekunder, akkurat! Yes! Det føltes godt. Det var kjempegøy også, faktisk. Det var veldig gøy å spille bombebowling. Og vi klarte det på tiden.
Ikke dårlig. Lurer på hva vi bruker de der steinene der til. Nå har vi to av dem. Aner ikke hva det til. Men vi klarte begge to. Med flygende farger, eller hva man kaller det. Ok, så vi har tatt disse to banene. Og nå det på tide med Rocky Rollin' Road. Denne banen ser kul ut. Det ser ut som det masse steiner som kan komme her. Som vi kanskje må passe oss for. Rocky Rollin' Road. Ok. Er det noe hemmelig her da, som vi må passe oss for? Jeg klør i bakhodet. Åhå, vi har en doggo. Vekk med deg. Jeg føler at dette grasset har noe hemmelig, men jeg har ikke noe ability enda. Kan jeg gå ned her? Kan jeg ikke det? Jeg kan ikke det. Oh, ny ability incoming. Er du en ny ability? Pins! Åh! Oh my god, det pinset var så stort. Kan jeg kutte? Åh, oh, se på meg! Jeg har blitt en sånn sjøstjerne, hva det heter? Sånn der sea urchin. Kråkebolle, jeg har blitt en kråkebolle. Kirby, jeg har blitt kråkebolle. Jeg kan fortsatt ikke kutte grasset, men det var uansett veldig kul. Da. Dude, det her var skikkelig kul. Det minner meg om en sånn skapning fra Splatoon. Ikke prøv engang å skyte kanonen på meg. Jeg er en rullende kråkebolle. Hei, hvorfor respawner du? Er det meningen at jeg skal bruke deg? Har du en ability også? Vet du, jeg må bare teste. Vi legger vekk den. Åh, det er en ability! Pistolability! Nice! Da har vi både pinsvin og pistolability. Jeg regner med at spillet vil at jeg skal bruke pistolabilityen siden den respawnet. Så da tok jeg det hintet, og så ble jeg pistol Kirby. Gun Kirby! La oss klatre opp her. Banan! Nom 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 nom! It snacks of trees, tree stumps. Vi er godt på vei. Kan vi ødelegge steinene? Det kan vi ikke. Pistolen vår ikke så kraftfull. Løp, Kirby! Skyt ned den. Give me the strawberry. Nei, jeg mener det kirsebær. Løp! Skyt ned pinsvin. Hjelp! Nei, pinsvinene. Det ikke lov å ha beskyttelse. Kan jeg sikte? Jeg kan sikte! Oh my god, så du det, folkens? Det var dritfett! Kan jeg ødelegge de der også? Det kan jeg ikke, men... Jeg ser den her! Steinen er i veien! Men folkens, bare se på det her. Der! Ha! Vi klarte det! Og da fant vi en fanget Waddle Dee! Inni fjellveggen der. Dude, den pistol-abilityen var skikkelig kul. Stein! Veldig stor stein! Hallo, Mr. Hundmulvarp. Jeg vet ikke helt hva du er. Er det noe bak dette treet? Det burde vært det, men det var ikke det. Da fortsetter vi vår ferd oppover Rocky Rollin' Road. Vi må løpe zigzag. Det er ikke noe på andre siden her. Vi måtte bare se. Jeg må ha disse pengene. All of the money. Aha! Hva skjer? Den lager en vei med penger! Ok, steady as they go. Bare ta oss god tid, så skal dette gå veldig fint. Så lenge man ikke stresser, så går det egentlig superbra. Jeg fant en hemmelighet, folkens. Find the side road while going uphill. Det er fantastisk. Her er det en maiskolbe. Og en liten sopp. Og en hemmelig ting her. En kapsel. Nice. Håper vi får en veldig kul figur. Ok, veldig kult, vi fant en hemmelighet. Jeg elsker noen finere hemmeligheter. It just feels so good. Gi meg den pengen, blomst. Løp, Kirby! Du kan klare deg med dine lille føtter. De er en slags sånn... Mobbehund, er det ikke det? Sånn hund som er sånn mobbehund? Ok, la oss sikte og skyte på... Den! Denne bilden der var sykt kul. Et hemmelig rom. La oss gå inn her, folkens, og se hva som er her inne. Det er shooting target practice, tror jeg. Her har vi unlimited med pistol ability, hvis vi skulle trenge det. Håper ikke dette er en timer. Jeg håper bare at vi må liksom... Vent da! Hallo, folkens. Jeg må få den her. Takk. Makron! Nam nam. Jeg elsker makroner. En kiste. Waddle Dee! Ja da! Nei! Jeg begynte å lure på om jeg gikk glipp av en Waddle Dee. Om jeg fant han, men ikke befridde han. For jeg trodde jeg bare hadde 0 av 3, men jeg hadde 1 av 4. Nå har vi 2 av 4. Så da er jeg good to go. Hallo, moppehund. Ikke prøv det engang. Det her ser skummelt ut. La oss gå og håpe på det beste. Ok, vi lever fortsatt. Au! Ok, da blir jeg sverd i stedet.
håper ikke det sånn at jeg må ha den pistolabilityen lenger. Jeg bare følte at jeg kanskje burde bytte til sverd, siden at det var en sverdmann der plutselig. Oh my god, det Indiana Jones up in here. Her på veien er jeg sikker på at det kommer til å være en eller annen hemmelighet, eller penger. Jeg bryr meg ikke om noen enemies, for den steinen kommer til å hjelpe meg med det. Hva gjør jeg nå? Waddle-Dee! Waddle-Dee, jeg må redde deg! Waddle-Dee, du er reddet! Og en pølse! Gi meg deg pølse! Ok, jeg tror ikke jeg skal hoppe ned der. Jeg tror det er døden, så vi unngår det. Jeg er bare veldig glad at jeg fikk den knappen før den ble borte. Så da fikk vi en Waddle-Dee! Det er alltid hyggelig å få Waddle-Dees. Bil! Jeg vil ha sverdet, egentlig. Jeg ser Carby der nede. Jeg bare utforsker litt først. Ok. Tror det greit at vi hopper ned. Det ikke noe liksom rundt hjørnet her. Nope. Ok, folkens. Det klar for Carby mode? La oss gå! Oh my god, jeg elsker det her. Det det beste spillet. Se på meg, kjører! Seriøst, dette her så fantastisk. Det føles så bra! Nei, steinen! Ok, veldig grei. Jeg må ta det litt forsiktig også, jeg kan ikke bare rase gjennom, tydeligvis. For da går ikke... jeg må hoppe også, jeg glemmer at jeg har en hoppeknapp. Jeg trodde holdt det bare gasse på, men jeg må tydeligvis hoppe også. Der, vet du. Jeg ser det hemmelige rommet. Jeg ser det hemmelige rommet her inne. Se på alle skattene, og der fant vi den siste Waddle-Dee'en også. Ikke verst. Pluss masse penger og annen stash. Så det er jeg meget, meget fornøyd med. Det ikke noe liksom hemmelig bak her. Oi! Og et monster der i hvert fall. Tror ikke det er noe særlig annet spennende der. Da kjører vi på. Fortsetter denne veien. Og skal jeg prøve å se etter hemmeligheter mens jeg kjører. Ok, der ser jeg kråkebollene. Men jeg ser også disse metallkassene. Hva fant vi? Drive without falling off the edge. Jeg gjorde en ting, uten at jeg var klar over det. Ok, jeg tror vi fant en capsule, og så kan vi gå til mål! Uten bil fikk ikke lov å gå i mål som bil, dessverre. Vi klarte alle, folkens! Vi fikk til alle oppdragene. Og der fikk vi... Står det hva han heter? Awoofy heter han! Radio! Veldig bra. A trip to Alival Mall. Så fyller vi opp med Waddle-Dees. Helt full gjeng! All Waddle-Dees saved. Enda flere sånne space-time rifts. Ok, så det ser ut som det én bane igjen før vi låser opp en slags boss eller noe. Veldig interessant. Men ok, folkens, jeg tror dette var alt for denne episoden av Kirby, så da ser jeg dere neste gang. Ha det bra!